Jeg er helt unaturlig nervøs. Og jeg skjønner ikke hvorfor jeg er det. Det er jo litt mer nervepirrende enn jeg hadde tenkt meg på forhånd. Da, for det er jo en stor låt, og det er jo alvor plutselig. Jeg håper han synes det er bra. Jeg håper at jeg ikke er helt på jorda. Altså. Jeg er litt engstelig for hvordan jeg kommer til å gjøre det. Det er veldig sjelden jeg sier, men det sier jeg nå. Jeg har hjertebank, og jeg lurer på meg selv litt på hånda mi. Ja, nei, det er gøy. Jeg er bare fryktelig spenn. Du snakker om et rykte, og om en meningsløs vei. Men når det gjelder det til rykte, så finnes Gud også i meg. Når du snakker om et rykte, og snakker om dypere kjærlighet. Du snakker om et rykte, når alt som trengs er enkel kjærlighet. Dette er en av de store øyeblikkene i karrieren min. Det er fint. Det som overrasker meg, er liksom hvordan man, selv om man er i utgangspunktet ganske forskjellig, hvordan jeg merker at kommunikasjonen så fint oppstår mellom oss alle sammen. Da. Og at det er gøy å være menneske, liksom. Get it on, it's Friday night. Put that funky dress on. Leave the working week aside. Put that funky dress on. What a stay.